Hei, hei. Det er ingen tilfelle i skriften der mennesker var i stand til å gi engler kommando. Verken i sitt eget navn eller i Jesu navn. Det finnes ingen passasje der mennesker har kontroll over englenes arbeid. Vi vet at engler er vesener av høyere rang, siden Jesus måtte gjøre seg selv lavere enn en engel, eller lavere enn engler, for å bli født og lide som et menneske. Det står om i Hebreerne 2, vers 7-9, og Salme 8, vers 4-5. Læren om at troende har kontroll over engler er falsk. Følgende bibelske bibelsteder viser at engler ikke overholder menneskers befalinger. Det var når Moses snakket om da Israels barn ropte til Herren. Han hørte vårt rop og sendte en engel og førte oss ut av Egypt, står det. I 4. Mosebok, kapittel 20, vers 16. Israelittene ba ikke en engel om å komme til dem, men de appellerte til Gud, og englene lyttet Guds kommando. Shadrach, Meshach og Abednego, de nektet å bøye seg for Nebukadnesars sitt bilde. Det står om i Daniel kapittel 3, vers 17-18. Gud i sin barmhjertighet sendte sin engel og reddet sine tjenere. Daniel kapittel 3, vers 28. De tre hebreerne tilkalte ikke Herrens engel. Gud sendte ham. Gud sendte senere sin engel for å redde Daniel fra munnen til løvene. I løvens hi. Daniel kapittel 6, vers 22. Menigheten i Jerusalem ba for Peter da han satt i fengsel. Apostlenes gjerninger 12:5. Da Peter ble frelst, vitnet han: «Nå vet jeg uten tvil at Herren sendte sin engel og reddet meg fra Herodes.» Og det står om i Apostlenes gjerninger kapittel 12, vers 11. De kristne som ba for Peter ble så overrasket da han kom på døra, at de nesten ikke lot ham få komme inn. De hadde absolutt ikke befalt noen engel om å redde ham. Engler, de kalles for Guds hellige engler, som lyder hans bud, og ikke vårt. Du kan lese om det i Matteus 25, vers 31, og Johannes' åpenbaring 14, vers 10. Det er skrevet bøker om emnet engler, og folk er veldig fascinert rundt det temaet. I hvert tilfelle, når vi får innsikt i englenes verk, så er det veldig viktig at vi forstår at de er under Guds befaling, og de er ikke underlagt menneskets ledelse, menneskets ønske eller bønner. Bibelen gir masse eksempler på engler som griper inn i menneskers anliggende. Imidlertid er det alltid fordi Gud har sendt dem for å utføre en spesifikk oppgave eller formål. Ikke en eneste gang i Bibelen er det noen eksempler på at et menneske, en mann eller en kvinne, ber til eller ber om hjelp, eller befaler en engel. Det er heller ingen eksempler på at noen ber til Gud om å sende ham en engel for hjelp. Uttrykket Herrens engel finnes også i Bibelen. Og du kan lese om engler 300 ganger i Bibelen. Omkring 300 ganger. Men de aldri på den måten som blir lært av falske forkynnere, som forkynner at vi skal kommandere engler. Det finnes en hel masse forkynnere, spesielt innenfor trosbevegelsen og karismatiske kretser. Og de lærer at vi kan befale og kommandere engler. Dette er da en falsk lære. Jeg har akkurat hørt på en CD av Enevald Flåten, min tidligere pastor innenfor trosbevegelsen, og han underviste akkurat det samme. Han hadde en undervisnings-CD om engler. Du skal få høre litt av stemmen hans her, men
Jeg skal bare lese det etterpå. Det skal skje i de dager, sier Gud. Da vil jeg utgyde av min ånd over alt kjød. Deres sønner og deres døtre skal tale. Ja, det var akkurat denne prekenen. Jeg får ikke spolt frem, for det er på en gammel CD-spiller. Men jeg skal lese det han sier angående engler. Det var rundt år 2001, det her møtet foregikk på levende ord. Envald så flåtene sa da at det var tøft på et møte. Det var tørt, som han sa. Det var ikke noe nærvær, og det var vanskelig å preke og vanskelig å be. Da ropte Envald, «Engler, kom og hjelp!» Han henvendte seg til engler, og det her foregikk da opp i gamle salen på levende ord. Etter at Envald hadde ropt «Engler, kom og hjelp!», så ble folk full i ånden. Og det å bli full i ånden innenfor trosbevegelsen, det er å miste selvbeherskelse, miste kontroll over seg selv. Man kan rulle rundt på gulvet og le og le og le. Og det var det som skjedde ifølge Envald Flåten. Folk bare lo og lo og lo. En måtte bære konen sin hjem, fordi hun var så full i ånden. Og utenfor så sto det naboer og tok bilder av det her opptrinnet. For folk oppførte seg som gale. Envald ba altså til englene, og da kom det her nærværet som han stadig snakket om. Envald sier at engler sendes ut på Guds ords befaling ifra en kristen. Og de er personligheter som kommer rett fra himmelen, fordi Envald da hadde sendt ut et ord fra sitt hjerte, som var da han mente var fra Gud, så derfor sendte Gud engler på det møtet. På det møtet så lærte Envald hvordan han skulle snu en atmosfære på et møte. En annen gang så var folk presset økonomisk, og så var det veldig tøft på et møte. Når Envald skulle forberede seg før møtet, så ba flåten i den hellige ånd, og plutselig merket han noe ved siden av seg. Og det var et nærvær. Det var et nærvær der, og det var en stemme som sa at han skulle hjelpe flåten til å befri folket neste dag. Når flåten hadde preket i cirka 10 minutter, så var det en mann som så forskrekket ut, og så kom dette nærværet som han stadig snakket om. Så sa en mann, «Ser du ikke engelen?» Så sa ånden til flåten at han skulle slutte å forkynne Guds ord. Fordi Gud skulle, «Jeg skal befri mitt folk», sa stemmen. Og da kom nærværet og slo folk i bakken, og så videre. Og folk ble fri fra økonomiske byrder der og da, sa Envald Flåten. Engler var overalt i salen. Men det her, altså befri folk fra økonomiske byrder, selve levende ord fikk jo en stor økonomisk byrde. De gjorde jo ting som ga dem masse. Det ga dem ingen velsignelse. De handlet jo, kjøpte tomter på Kråkenes, og det var ting som ikke skjedde. Det var mye feil som skjedde økonomisk. Og folk fikk store økonomiske problemer på levende ord. Så det her, den stemmen da som sa det her til flåten, det gikk jo ikke i oppfyllelse. Det var nå en ting. Og en annen ting er at folk ble full i ånden. Altså, det vil si de mistet kontroll over seg selv. Så da kan man jo stille spørsmål ved, hvem var det som ga Envald de her beskjeden? Når Envald henvendte seg direkte til engleverden. Man kan stille spørsmål ved om det var en annen ånd i virksomhet. Fordi frukt av den hellige ånd, det er selvkontroll. Det står om i Galaterne 5. Åndens frukt er glede, fred, selvkontroll, blant annet. Og når folk mister kontroll over seg selv, og naboer står utenfor og tar bilder av opptrinnet fordi folk oppfører seg som gale, da har ikke folk selvkontroll. Og da kan det ikke være frukt av den hellige ånd. Det vil si, det må jo være en annen ånd som har vært i virksomhet.
Og når det jeg mener at i og med at flåten henvendte seg til engleverden direkte, så kan man forstå at det kan ha vært en annen ånd i virksomhet. Men nå skal jeg ta opp litt videre angående det her, at det er forkynnere innenfor trosbevegelsen, kjente forkynnere, som har lært akkurat det som Enova har lært ifra seg. For eksempel, sønnen til Oral Roberts, han har en gjennomgang av engler her, som går ut på akkurat det samme, og han sier at du kan aktivere engler. Nå skal du få høre Richard Roberts. That you did not lose your guardian angel just because you grew up. Hi everyone, I'm Richard Roberts. My daughter Jordan is joining me today. Jordan, the Bible says that angels are ministering spirits for us who are the heirs of salvation. That means Christians. That means that angels are ministering spirits for us, and we can send them on specific assignments. Do you remember when you were growing up, you and your sisters, how we would come into your room and we would pray angels and say, girls, let's put our angels on? I do. I don't think I really understood it for a while until I was probably a little older and I understood the authority that we had to actually dispatch them. But it took a few years. I knew it was something we did and I trusted what you told us to do, but I don't think I really understood it until I was older. Well, I don't know that I fully understood it at the time, but an experience that my father, Oral Roberts, had really solidified it in my mind. And that is, he was in the hospital having a small procedure done, and as he was laying in the bed, he looked up and an angel walked into the room. And of course, my dad was shocked. And he said, what are you doing here? And the angel said, Oral Roberts, dispatch me. And my dad said to him, what do you mean, dispatch me? He said, you have the power to dispatch me. Altså, dispatch me, det betyr å sende. Han skulle sende engelen. To go on a certain assignment. Well, when my dad told me that story, and by the way, my dad dispatched him on an assignment for our ministry. Og så sier han at Oral Roberts, han ga den engelen, sendte han ut, ga han en ordre direkte. And I began, as I heard that story, Jordan, I began to understand that we have the right and we have the power to dispatch our angels, and that we did not lose our guardian angel when we grew up. As a matter of fact, the Bible talks about hosts of angels that are available to us to assign for a specific task. Okay, what kind of task would you assign your angel to do? Well, let's just say, for example, that I was in need of a new job. I could say to my angel, I could activate my angel and say, I'm sending you out to find the... Legg merke til at her snakker Richard Roberts om at han kan aktivere sin engel. Right place for new employment. The right pay, the right benefits, the right hours. Or let's just say that I'm in need of finances. And I planted my seed. Now I dispatch my angels to go out and to gather in my harvest and to bring it in. Jordan, it could be anything that I have need of in my life. So are they doing that if you don't dispatch them? Well, you know, I don't know. I sort of have a feeling that maybe they're standing around waiting for me to dispatch them. But I have angels that are assigned to me. You have angels that are assigned to you. They are ministering spirits for us, who are the heirs of salvation. That means we Christians can literally activate our angels. And I want to say it again to you. You didn't lose your guardian angel. Hører du hva han sier her? At vi kristne kan aktivere vår engel. Just because you grew up. And we have access, Jordan, to entire companies of angels. And a good illustration is when Elisha was surrounded by a group of... Det stemmer ikke at vi kan aktivere vår engel. Det er en falsk lære. Det finnes altså ingen tilfeller i Bibelen der mennesker var i stand til å gi engler kommando, hverken i eget navn eller i Jesu navn. Det er ingen passasje der mennesker har kontroll over englenes arbeid. Vi vet at engler er vesener av høyere rang,
For Jesus måtte jo gjøre seg selv lavere enn engler for å bli født og lide som et menneske. I Hebreerne kapittel 2, vers 7-9 og salme 8-4-5. Læren om at troende har kontroll over engler er falsk. Kirken i Jerusalem ba for Peter da han satt i fengsel. Da Peter ble frelst, vitnet han: «Nå vet jeg uten tvil at Herren sendte sin engel og reddet meg fra Herodes.» Apostlenes gjerninger, kapittel 12, vers 11. Og du kan lese kapittel 12, vers 5. De kristne som da ba for Peter ble så overrasket da han kom på døra at de nesten ikke lot ham komme inn, men de hadde absolutt ikke befalt noen engel til å redde ham. Engler kalles for Guds hellige engler, som adlyder hans bud, ikke vårt. I Matteus 25, vers 31 og Åpenbaringen 14,10 kan du lese om det. Så det er en falsk lære det her, at vi kan aktivere engler. Og det her var da sønn til Oral Roberts. Oral Roberts. Og det var en mann som nå er på Kredo-kirken, det er tidligere Levende Ord, Per Ove Berg. Han mener jeg har gått på Oral Roberts universitet. Og Oral Roberts, han var da 33 grader frimurer. Og han var en velkjent helbredelsesevangelist og forkynner i trosbevegelsen. Han er død nå. Men det her er Rickard Roberts, det sønn til Oral Roberts, som forkynner nå. Og han sier rett ut at kristne kan aktivere engler og gi dem oppdrag. Og den samme forkynnelsen har jeg hørt her fra kona til Kenneth Copeland, og Kenneth Copeland selv også. Men her skal du få høre kona til Kenneth Copeland snakke med en annen mann, jeg vet ikke hva han heter, om å aktivere og engler og beskyttelse fra engler, det selvfølgelig. Well, here in Psalm 103, that's awesome, I love the word. In Psalm 103, verses 20 and 21, we're talking now about putting your angels to work. Okay. Praise the Lord, ye angels, you mighty ones who carry out his plans, listening for each of his commands. Yes, praise the Lord, you armies of angels who serve him and do his work. Will. Angels obedient. Obey the voice of God's yes. words. They respond to the word of God. That's right. When legg merke til at de vrir det til at det er når de taler ut Guds ord. De vrir det til det, men samtidig kan de snakke direkte til engler. Så de taler ut av begge munnvikene på en gang. Whenever you speak the word of God, whenever good? You declare the word of God, they are responding. When they are eager. When you do it, you, det var akkurat det samme Enevald Flåten var inne på. You feel you're in trouble, you see trouble, you see a situation, you begin to say the 91st Psalm, mm-hmm. the angels are there. They're there. They're right Hallelujah. There. They're right there. Or any other word. People decommission. Or any other prayer of faith. That's right. That's right. People decommission their angels when their hearts are full of fear and they speak words of unbelief. That's right. The angels can only stand by and watch. They don't abandon us, but they just don't have anything to work on, to act on. So we have to give them something to act on. Our faith, our words, right. our hearts. And so here's what you do. You don't say we're going to die. No, you don't. You don't make bad confessions. Your angels are like, stop. Ja, det er trosbevegelsens grunnlære. Du må ikke, du må bekjenne hele tiden, du må bekjenne tro, du må bekjenne positivt. Det er positive confession. Det er også New Thought-lære, rett ifra New Thought. Det er en annen lære. Stop saying that. Shut him up. Don't say it. No, now here's the whole point of this message today. You release your angels to work on your behalf when you say 1,000 will fall at one side and 10,000 will fall at my right hand, but it will not come near me. Hallelujah. I charge my angels. A statement of faith. Now, altså, han sier han lader sin engel. I charge my angel. Let's do that right now, Gloria. Okay. Let's release. You lead it. Okay. In the name. Nu ska de då förlösa änglar. Of Jesus. In the name of Jesus. We charge our angels. Vi lader våra änglar.
charge our angels. To go forth on our behalf. To go forth on our behalf. To protect us. To protect us. To accompany us. To accompany us. And to help us. And to help us. They are all ministering spirits. They are all ministering spirits. Assigned to us by God. Assigned to us by God. We charge the angels now. We charge the angels now. Over our children. Over our children. Grandchildren. Grandchildren. Great grandchildren. Great grandchildren. To protect them in all of their ways. To protect them in all of their ways. We receive the ministry of our angels. We receive the ministry of our angels. Right now. Right now. In Jesus' name. In Jesus' name. Praise God. Amen. Praise. Amen. Det är, jag får frysningar på ryggen nu när jag hör det här. Och när jag är våken och lyssnar till vad de egentligen säger. Altså, de charge, de lader englene, de snakker til englene, de kommanderer engler. Det her er ikke etter Guds ord, og de aktiverer åndeverden, ja, det gjør de. Men det er ikke Guds ånd de aktiverer. Og hvis du skal høre, vi kan høre videre på sønnen til Oral Roberts. Han har også et navn på sin engel, og det er karisma. Han har fått navnet på sin engel, og han tiltaler sin engel som karisma. Det minner meg om Todd Bentley. Han hadde jo også en engel som han, hva var det den engelen heter igjen? Emma. Han hadde fått et navn på en engel som heter Emma. Du finner jo ikke noen engel i Bibelen som heter Emma eller karisma. Så det her er, altså de henvender seg til åndeverden, de leker med åndeverden. Og det er det som gir meg frysninger på ryggen nå i ettertid, når jeg vet også at trosbevegelsen er grunnlagt på New Thought-lære. De leker med åndeverden, de befaler engler, de henvender seg til engler. Men det er litt forkledd i og med at de sier at de bruker Guds ord. Det er litt forkledd, men det er, hvis du hører etter, så er det direkte. Du skal henvende deg til engler. Nå skal du få høre mer på Richard Roberts. Enemy, an enemy army. Mm-hmm. And his aide, Gehazi, came and said, Elisha, I'm paraphrasing now, it looks like it's over for us. And Elisha said, oh no, oh no. Open his eyes, Lord. And Gehazi's eyes were open, were open, and he saw a heavenly host of angels that were available to them. So not only do we have our guardian angel, but we have access to other angels. You may remember hearing me say some years ago that I was aware that there was an angel that stood behind me when I prayed for the sick. Mm-hmm. Now, at that point, I had never seen that angel, but I felt his presence. I knew that he was there. And oftentimes people would say to me, Richard, I was watching you on television and I saw an angel standing behind you. Or, Richard, I was in a service where you were preaching and praying for the sick and I saw an angel standing behind you. Although at that time, I'd never seen that angel. But I knew, I felt his presence. Interesting. So you think maybe that people have experiences feeling something that they don't know what it is, that perhaps it is an angel standing behind them, beside them, guiding them, guarding them, and maybe they've never seen it. I know I've never personally seen any angels anywhere in my whole life, but I have had experiences where you know something or feel something, yeah, there, and you kind of ask yourself, am I going crazy? But, you know, maybe a good explanation would be that it might be an angel. Well, I remember when the Lord said to me, yes, there is an angel behind you. And I said, well, what should I do? He said, Richard, when you call out sickness and disease and you pull it out by faith, take it and hand it to the angel that's standing behind you. And oftentimes, you see me, you may see me say, I'm taking this sickness and disease by faith. I'm pulling it out of you. And I'll take it and I'll do this to it. I'm handing it to the angel, and the Lord said the angel knows what to do with the sickness and disease. Now, Jordan, that's a very powerful part of my ministry. Yeah. Now, is that your guardian angel, or is this a different angel? Well, I don't exactly know. I have so many questions. The Lord gave me his name, though. He told me his name was Charisma. Ja. Hørte du der han sa at navnet på hans engel er Charisma? Well, then is it the same one that's with you always and is just with you for these meetings? I don't know. I'm just awfully glad that he's there. Yeah, I would be too. I had another experience in which I saw angels for the first time. Mm-hmm. Up until this point, I'm going to tell you, I've never seen an angel before. But I saw two angels. When my father, Oral Roberts, went home to be with the Lord, I was in the hospital room.
Now, you know, you've heard me say. La meg bare meg merke at Oral Roberts, han var en 33 grader frimurer. Og det står det på forskjellige frimurerlister. Og selve tomta han har bygd på er jo, altså bygningene er formet som frimurersymboler. To my dad, and of course you girls called him Andy. There was a girl's nickname. Everybody called him Oral Robert Andy in our family. When he went home to be with the Lord, I had said to him many occasions, I want a double portion of your spirit. Mm-hmm. You all have heard me tell this story for years. And my dad would always say to me what Elijah said to Elisha, son, you've asked a hard thing, but if you see me when I go, you'll have it. He did love to say that. Well, when my dad passed away, I was in the hospital room. And when he breathed his last breath on this earth, I heard a commotion in the room. I thought it was one of the doctors and the nurses because they'd been coming in and going out. And all of a sudden, I looked up and I saw two angels. I saw them. They came into the room. They were so tall. One was so tall, his head literally touched the ceiling, and the other was taller than that. I couldn't see his head. It was above the ceiling. And I watched as they reached down and took his spirit and began to carry it up. I got so excited because I remember what happened when that happened with Elijah and Elisha. And suddenly a mantle came down in that room. And I said, that's mine. That's the double portion. Jordan, that's the first time that I ever actually saw an angel. But then there was another experience. I was preaching up in New York City for Pastor Creflo Dollar. He not only has the Faith Creflo Dome there in Atlanta, but also a great church in the Bronx in New York City. And one of the three nights that I was preaching, in the middle of the healing service, I looked up and I saw a whole group of angels fly into the room. I'd never seen angels flying before. That must have been a sight. George, it was amazing. And I blinked my eyes to see it. I realized I was seeing in the supernatural realm. Mm-hmm. And as they came in, they had baskets on their arms. And they were taking little cloths, and they were dropping the cloths on the heads of the people, and people were being healed. And they were coming forward and giving their testimonies. And I began to tell the people what I was seeing. And I remember Creflo's wife, Taffy, was sitting in the front row. And she stood up and she said, I see them too. I see them too. So I knew that I wasn't going crazy. I was actually seeing a band of angels coming in the room. And they were bringing miracles, Jordan. Have you ever seen that again in a service? Not exactly like that. But many times people say, I have seen angels moving through your services. Wow. Angels are ministering spirits for us. And we have a Bible right to dispatch them, to say to that angel, go on a specific assignment. Now, George. Og si til den engelen, dispatch, til å sende de ut. Han har da rett til å sende ut engler og snakke til de direkte. When you think about something that you're facing in your life, or something that someone who's watching is facing in their life, they can literally dispatch their angel to go and to do battle against the devil and his forces, and to bring those miracles into our lives. Ja, så han oppfordrer folk til å sende ut engler. Til å gi kommando til engler. Det er jo skrevet bøker om engler, og folk er veldig fascinert om angående engler. Men i Bibelen så står det ingenting om at vi skal henvende oss til engleverdenen, og at vi skal gi befalinger til engler. Det står kun at vi skal henvende oss til Gud og be til Gud. Og så kan Gud da sende engler til hjelp for oss. Det var jo også et tilfelle med Shadrach, Meshach og Abednego. De nektet da å bøye seg for Nebukadnesers bilde. I Daniel kapittel 3, vers 17-18, Gud i sin barmhjertighet sendte sin engel og reddet sine tjenere. De tre hebreerne tilkalte ikke Herrens engel. Gud sendte ham. Gud sendte senere sin engel for å frelse Daniel fra munnen til løvene, i løvens hi. Daniel kapittel 6, vers 22. Og Moses snakket om da Israels barn ropte til Herren, og Herren hørte vårt rop og sendte en engel og førte oss ut av Egypt. 4. Mosebok, kapittel 20, vers 16. Israelittene ba ikke en engel om å komme til dem, men de appellerte direkte til Gud.
Og englene, de fungerer på Guds kommando, og ikke på vår kommando. Så denne læren om at vi kan kommandere engler, at vi skal lade englene og sende dem ut, det er en falsk lære. Og det vi leker med da, det er åndeverden. Det er ikke Guds ånd som kommer og er i aktivitet når folk mister kontroll over seg selv. Når folk blir full i ånden, og de ler og ler og ler, så naboen står og tar bilder fordi folk oppfører seg som gale. I Galaterne 5 så står det at åndens frukt er selvkontroll. Nå skulle jeg legge link til videoen av Robert Roberts under her, sønn til Laura Roberts, og den videoen jeg spilte av med kona til Kenneth Copeland. Gloria Copeland. Jeg skal legge link til de to videoene under her, så får du vurdere det selv. Det er en falsk lære som går ut på at vi mennesker skal kommandere engler og snakke til engleverden. Og det er ikke bygget opp av Bibelen. Det har ingen støtte i Bibelen. Takk for nå.